Modalen er en lite avsidesbygd lengst nord i Hordaland. Gårdene ligger i grender fra Ostefjorden og tettstaden Mo til Lomdal, Straume og Stensland lengst oppe i dalen. Tidligere var dalen avhengig av båtsamband med ombøret og lå gjerne isolert av vetteren og fjorden frøst til. Men i 1976 fikk dalen vegsamband. Modalen er egen kommune, en av landets minste. Blant de siste som kan kunsten og sauma rundsko er Anders Steinsland på 94 år, Johannes Steinsland på 84 år og Johannes Nomdal på 93 år. Rundskoen er sauma sammen av fire deler, sko, bjord og to spenneler. Leret i skoen og bjorden skal ha samme tjukkelse, men spenneleret kan være litt mjukere. Lære til sko og bjord skjer en ut etter skanta og skal takast ut i samme retning av huet. De kunne få opp til 10 par sko til en stor hu, men da var det mye små sko også. Det var vanlig å bruke oksehu. De garva huet hjemme på garden fram til omkring første verdenskrigen. Senere kjøpte de lær fra Osterøy. Skinnet var gjennombarka med bjørkebark. Huet var gjerne lagt ut i regnvær for å bløytast natta over før de begynte å sauma. Læret er av laget en halv centimeter tjukt og må være gjennombløyt for å kunne formast til sko. Rundsko var vanlig bruk i Modalen fram til gummiskoen kom i handelen i slutten av 20-året. Rundskoen var fremleis nok i bruk fram til 1940-året, men etter krigen gikk den helt ut av bruk. Rundskoen var brukt året rundt til arbeid i skog og mark, i slotten, på stølen og til skogsarbeid, av bonn og kvinne og menn. Skoen var sauma med hampatråd. Tråden vikla i tjukkelse etter lære, fra 12 og til 16 tre eller enkeltråd. Her ble det lagt opp til 12 tråder. De laga tråd til en sko om gangen. Det skulle rekke til sauming av tå og hæl. Når tråden var ferdig opplagt og målt ut, ble den avklippt tilbake tommelstingen, eller stvasen seg ihop. Deretter viklet jeg tråden av armen og surret den i åttetal over peke og tommelstingen, så den ikke vaset seg, og låsast med den ene enden. Tråden visast eller spisast til i endene. En slær den om vetlefingen, så den ikke dreier seg. Og dreier så over endene med kniv, så den flisast opp og blir tønnere og tønnere. Tråden delas så opp i to tuste, som en dreier gjennom en bek, og spisar til det i to viser. Det bruker ikke bust, men snurrer begge endene samme veg, og så over en annen. Tek en trådstubb og legg over delet mellom de to endene, og snurre endene sammen og fram. Til slutt ender tråden i to enkle tråder, og så surres den sammen og bekes. Rundskosauming var mannsarbeid, og var et vanlig arbeid på alle gårder. Noen var likevel bedre enn andre til å sauma, og sauma sko mot byttesarbeid. Da tilsvarer et par sko et dagsverk.
selv om mange kunne samme to par om dagen. De sleit som regel ut et par om året. Lære har de bløyt. Nå vart reinskåret og hålast med syl før det var sett på leisten. De to skoene et ronskopar skal være like i formen. Det er ikke skjelna på høyre og venstre sko. De bytter skoene om en annen hver dag fra fot til fot. Bronskona var sauma fra Vrongo. Lere var tilsett på leisten med kjøttsida ut. Rettsida av huet kaller de hårreima. Skoen er navnet på største stykket og var sett på leisten først. Lere festast med heimegjorde nubbar utan hovet. Den første nubben festast midt på tået, og skoen formast likt på begge sider. Med at nobbene var slegne likt på gjennom de ferdige hullet. Avstanden fra helen til tået kontrolleres før helen spikres fast på leisten med de to nobbene. Ronskoleistene var i mange storleiker. Når ungene kunne gå skåple, fikk de sine første ronsko. Så små sko var ikke vrongsauma, men ellers var de lik de voksne. Leisten var laget etter fotlengde og som regel til bjørk. Sidene langs foten glattast og festast og til slutt rundast og formast tået til med at rukkene bankast og jamlast til med hammer. Bjoven, eller overlere, festast og med en nubb midt framme. Bjoven ligger flatt på leisten, og de to nubbene på siden slere i så langt framme at det var plass til å legge spennelere under. Stinge stikket en først med syl. De skulle stikke tett opp i hårøyma med sylen, men slik at hele tråden går gjennom sjølve skinnet mellom hårøym og kjøttsida. Stinge skal ikke være synlig på rett side av skoen. Tråden festast med at den var trekt gjennom det første hålet fra begge ender. Den første enden går lett gjennom, men den andre enden var en nål av tunn massingetråd, eller ergenål. Det kunne også bruke stoppenål. Det første og andre stinget går bare gjennom skoen og spennelere. Men fra det tredje stinget tek de bjorden med og så med tre lag.
Stinget skal være like lange. Rundt tået skal skinnet rukkes så jamt som mulig inntil bjorden. Det kalles å ha med eller pakkalere. Dette er det vanskeligste stykket på hele skoen. De to siste stingene går bare gjennom sko og spennelær. Og til sist slår de en råbåndsknute på tråden før de kutter han. Saumen bankast og glattast inn i læret med hammer og hammerskaft før skoen blir vrengt av lesten. Skoen er sammen stram på lesten og sitt temmelig fast. Når skoen vel etter lesten skal den vrengast. Her er også hammeren redskapet. Det kan være vanskelig å få vrengt skoen. Selv små eller smale sko. Her måtte de bruke finere eller mjukere ler. Saumen formes ved at rommet mellom hvert sting bankes til med en skjulp eller dor. Den vrengde skoen blir sett på lesten at nå, med rett se jo ut. I fære målas til slik at begge skoene er paret er like. Hælen blir tilskåret etter hælskant og saumast vrongt over lesten. De saumar først opp til spissen av tunga ifrå den ene kanten, og så nedanfrå og opp fra den andre kanten. Til sist saumast hælen ihop ifrå vrongsida til det manglar tre sting. Hælen rengest med rett sida ut, og de tre siste stingene blir sauma fra rett sida av skoen. Tråden festes til slutt med tråklesting på innsida.
Ja, så at jeg lapper jeg gjennom her. Så er den ferdig. Det siste som er sauma er de tre stinge i gjennom spennelæret som forsterker skoen over ristet. Skoen og iføret trekkes til sist i form med hammerskaftet ved at de dreg til mot hælen. Hælen bankes til over leisten, og så er den ferdig. I dag er det bare disse karene som kan sy rundsko, og med dem er det fare for at også denne håndverkertradisjonen dør ut.